Hola amigos. Ja, det er en relativt grå dag i Merida i dag, men det gjør jo ikke noe særlig med temperaturen, for den ligger jo rundt den. Ja, den har vært over 39 i dag. Så, men det skal bli bedre i morgen. Da skal den komme langt ned på 30-tallet. Det er fredagskveld, og vi har ikke tenkt å gjøre så voldsomt mye i kveld, på grunn av at det er faktisk utrygt for regn. Så vi har tenkt å holde oss hjemme. Men i går var min tur både på karaoke og på det stedet som vi spiste den utrolig gode hamburgeren sammen med Sigurd. Og i går så var vi der og prøvde nuggets. Se her. Torsdagskvelden tok vi en tur til utendørsrestauranten Contemplo, som ligger rett ved siden av Diana-tempelet i Merida. Vi har jo tidligere presentert hamburgeren de har her, som jo er i en klasse for seg. Mange mener at den er kanskje en av verdens aller beste hamburgere. Men i dag så tenkte vi at vi skulle prøve oss på nuggets. Kyllingnuggets. Og her er de. De var bare helt utrolig gode. De er også så svære at dette er mer enn nok mat for to personer. Og så var det et kulturarrangement også den kvelden, som vi nå skal se her i matbloggen. Nå var vi ikke forberedt på å filme noe kulturarrangement, så vi hadde jo ikke med noe kamera. Så bildene og lyden er jo dessverre ikke noe særlig god da. Men hvis du tar en tur på Contemplo, så er det ofte veldig mange fine, gode kulturarrangementer å få med seg, i tillegg til utmerket mat. Disse nuggetsene som jeg spiste her, de kan jeg bare anbefale, men jeg vil jo spesielt framheve disse. Hamburger. Hamburger Contemplo. Den er helt utrolig bra. Ja, det er virkelig klasse ved maten på Contemplo. Kan bare anbefales. Et annet sted så har voldsomt godt kjøtt. Blant andre ting, det er Abadias. Her er det. Hvor ble den andre kjellige sykviklet? Jo. Hvor er den da, da? Helt til slutt så kommer det bare noen sånne tilfeldige bilder fra Merida,
sånn som ligger så klogger opp iPaden min, så kan jeg få slettet det etterpå. Ha en riktig god helg. For å legge til at musikken du hørte der, det var av Stavanger-artisten Torkel Vik. Likte du han, så finner du han på iTunes. Koster bare 12 kroner. Det er ikke så mye. Det er ikke engang en halv liter her i Spanien en gang det er det. Så last ned den sangen hvis du likte han. iTunes anbefales.